Hallofolkens, Lars her, velkommen tilbake til en ny episode med Cold. I dag spiller vi Black Ops 1, Zombies. Og episoden er sponset av Didrik, som har vært så snill og latt meg låne hans Black Ops 1-spill, Black Ops-spill, siden jeg har klart å miste mitt eget. Både Black Ops 1 og Black Ops 2 har jeg klart å miste. Yes. Så la oss bare hoppe litt inn i det. Skal vi se hvilken bane skal spille? Jeg har alle banene på Black Ops 1. Jeg har ikke alle banene på Black Ops 2, da har jeg bare startbane. Ja. Jeg tror jeg bare skal spille første banen på Black Ops 1. Kino Del Toten. Som er en av mine yndlingsbaner. Etter Deris. Som er den siste banen på World at War. Jeg er ikke den beste på Zombies. Jeg skal prøve å overleve så lenge som mulig, da. Så klart. Yes. Det eneste, jeg tror jeg aldri har gjort noen kod på den kanalen her så langt, egentlig. Det eneste jeg har vel gjort er vel når vi tok og lagde den der testen på quality-testen med Shen, som ikke gikk så veldig bra. Men tross alt, det var bare en quality-test, det var ikke meningen at det egentlig skulle trenger å se den ut av hele tatt. Jeg tenkte å slette den, men jeg orket ikke. Ok, det tar litt tid her før det starter. Men, yes, nå begynner det å starte. The match is about to begin. Nice. Ok, vi er 4-4 folk. Forhåpentligvis så tar ikke alle bare å miste connectionen og bare live. Og ja, kommer vi over runde 15, så tror jeg, eller så opplover jeg den uansett. Jeg tror rekorden er på sånn der nesten 50. Men så slo moren min av PlayStation, da. Det var veldig surt, for vi spilte den hele natten, så måtte vi legge oss. Og så, når vi sto av, så hadde mamma slått av. Gonna have to get the power on. It's like deja vu all over again. Ok, normalt spiller jeg Tactical på online, men på Zombies så spiller jeg med default. Så jeg dominerer det vinduet her. Men jeg vil også prøve å ta kills litt av de folka på laget mitt. Bare fordi at jeg ble bare flink av. For en noob. Jeg kan drepe det her først. Slokk ned med hver gang. Because that's the kind of teammate I am. En veldig nice en. Oh, your karma has a move. Nice. Det er hver som er best på laget, eller? Det er meg, ass. Ferdig, da. Og det er for dere som ikke vet hva liksom ferdig da, og sånne greier som det er. Det er noen slang her i Oslo, liksom, som alle de kule kids da gjør. Tips på Zombies. Start alt med å skyte zoomene, og så tar du knife for dem, for da får du mer poeng. Hvert skudd får du 10 poeng, og så får du knife, får du masse poeng. Så hvis du knifer oss, og du har sett hvor mye skade og zoomene er, så får du akkurat like mye for knife. Og uten juggernaut, så tar du bare 2 hits, så er du dab. Så prøv å være forsiktig. Yes. Jeg vet ikke når de folk er og har tenkt at vi skal gå videre. Men jeg har ikke tenkt å kjøpe noe dør, for å si det sånn, liksom. Jeg gidder ikke å kjøpe noen gunner så ennå. Jeg venter til de åpner døra. Det var den der Lopinit. Var det en noob? Han bare har ikke 1000 poeng engang. Jeg fikk 1000 poeng på første runde. Ja, det er mulig at han kjøpte en gunner nå. Ok, når han kommer så... Nei, jo. Nei. Så der var han.
Hvis du skyter det i en zombie, så går skuddene igjennom, så det er veldig bra å skyte, prøve å ta dem på etter hverandre, da, for da får du veldig mye mer poeng for ett skudd. For egentlig er det bare 10 poeng, men hvis du skyter ett skudd igjennom tre stykker, så får du 30 poeng. Nice. Og dobbelt poeng, så får du dobbelt så mye poeng. Det sier seg selv litt rart. Nice. Ok, 4000 poeng. Jeg vil si at jeg er den beste på laget mitt så langt. Easy. Kanskje litt flaks med hvor zoomene spawner. At jeg spawner nærmest meg. Men, bit. Noe jeg ikke liker når jeg spiller zombies online, egentlig. Utenom du spiller med venner, da. Det er det at... det er veldig mye sånn killstil-greier. Om å gjøre for å kille, liksom. Og jeg er ingen som har lyst til å åpne dørene. Så, ja. Det er om å gjøre å klare å holde ut så lenge som mulig uten å åpne dørene. Vær skikkelig grådig. Og sånn får du venner. Ah. Mer skudd. Vi bilder det bare. Jeg trenger mer ammo, eller vi går ned! Ja, jeg kan ikke gjøre så veldig mye med det, for at jeg vet ikke. Jeg er vel en liksom stille person. Når jeg ikke har noe å snakke om, så er jeg liksom... liksom. Sur for å se hva jeg mener. Nice. Ain't gonna know what hit him! Vet du, den veien her som han fyren nettopp gikk, er den veien jeg mest pleier å gå, liksom. Jeg pleier å løpe den veien her. Som oftest. Og så løper jeg inn til hovedstedet, hvor jeg prøver å rape-traine så lenge som mulig. Til at jeg er nødt til å dra videre. Damn. I'm out of juice! Nikolai et tips er faktisk ikke... faen! Et tips er faktisk ikke å bruke tamisjeboksen så veldig mye i starten. Die! Again! Come back! Prøv å vente litt grann, liksom. Du burde prøve å ha nok penger til liksom å kjøpe Juggernog og flere dører. Mye smartere. P-talk, nice. Dreper de zoomene her. Ok. Kanskje vi skal redde litt folk her. Ok. Det høres som den spyr snakker. Pass på bak meg. Ta den ned med meteoritten. Tar det ikke retter han, da? Tullinger. Hva er det man lopper inn i? Fann, jeg tror han har gitt kjære nå. Jævla noob. Noe som er litt irriterende når jeg spiller han her, er noobs. Irriterende, liksom. Runde 5. Nei, runde 6 og Helldogs. Nice. Når det er Helldogs, så pleier jeg bare å sitte i et hjørne, så bare sånn jeg ikke blir angrepet fra alle sider, da. Prøver bare å ikke dabbe. Jeg føler hvis jeg kommer til å dabbe nå, så kommer ingen til å revive meg. Og du burde reloade hver gang du har drept en hund. Bare sånn, til neste gang så har du liksom ikke to skudd, så når du reloader og så angriper deg, så dør du. Sånn her. Det er irriterende å dø når du spiller online, for da vil ingen vil ta og revive deg. Og hvis du spiller sånn som jeg gjør nå, er skikkelig sånn douche. Da tror jeg ikke det er veldig mange som har lyst til å revive deg. Hvorfor har du liksom revive liksom den rikeste fyren? Eller se han miste mye penger. Miste alle generelsene sine. Eller, hadde jeg spillet for meg selv, så hadde jeg sikkert kalt meg selv en drittsekk. Ja, fordi det er sånn jeg spiller. Jeg er tørst, ass. Yes, jeg fikk teddybjørnen!
Festo! Yes, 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 yes! Max ammo! Ok, jeg bare løper med den her, sjekker hvor den mystery boxen er. Ikke der, og... ikke der, ok. Da kommer vi tilbake. Alle har brukt opp alle pengene sine på mystery boxen. Noobs.no? Sånne små unge på sånne sukkertøy. Klarer liksom ikke å få nok. Alle skal ha Reagan og Thundergun og sånn. Ikke så bra engang på de her rundene her. Fordi hvis du får Reagan da, så dreper du bare alle tingene med ett skudd, og da får du nesten ikke noe penger. Og... alt handler om pengene. It's all about money. Ok. Slå han på strømmen! Åh, for en sjukt retard! Ok. Åh, jeg pleier å vente veldig mye lengre før jeg tar strømmen. Det var litt vel drøyt, føler du meg. Og et annet tips. Med en dere får instakill, så tar du og... Men om du får instakill, så tar du og knifer only. For du får mer points for å knife deg. Og her kommer det noen små crawlers. Som jeg ikke liker i det hele tatt. Ok, jeg skal prøve å samle opp til å få den der knife-greia. Som jeg tror jeg har råd til nå, men jeg får pengene for kabumen. Nice. Kjøper jeg knife-greia. Boeing knife er bare bedre knife egentlig, sånn one hitter summene. Og som jeg sa, så får man mer poeng for knife, og derfor burde man kjøpe den ekstra gode knife, så du kan knife opp litt greier. Yes, ok, da starter runde 8. Jeg tror jeg kommer til å laste mine her, faktisk. Jeg synes jeg gjør det passelig ok. Kan jeg bare løpe litt rundt her og knife-greier. Og, men før du tar og begynner å knife alle summene, få deg Juggernog. For har du ikke Juggernog, og begynner å knife folk, og så blir du hittet to ganger, så er du dev egentlig. Så du burde vente litt før du begynner å knife. Jeg er ikke helt sikker til hvor mange runder det er denne bognetten av one hit. Men jeg tror det er sånn passe lenge, liksom. Så jeg kan knife denne runden her ferdig. Knife only, liksom. Og så gå over til kanskje... noe mer... faen er det lyden? Jævlig ekkel lyd. Så noe som er kjempet ærlig, når du tar knife, når du tar skyter de her, så sprenger de egentlig. Men hvis du har... hva er det selv? Lopper noe at det er sånn noob. Åh, så nice. No chance, bone monkey. Åh, så jævlig noobs. Nei, jeg gidder ikke å revive dem, ass. Jeg kan ikke... det er bare fordi jeg er så jævla... jeg er så slem. Jeg har blitt livet, egentlig, spør du meg. For da kan jeg få alle killsa. Med kills. Grunnen til egentlig at jeg spiller... spiller online, det er ikke fordi at jeg har lyst til å... liksom få venner og sånn, det er... det er liksom fordi at... det er fordi hvis jeg spiller singleplayer, så får jeg liksom... så går ikke alle tingene liksom til... så går ikke pointsa mine og scorestrykket min på leaderboardsa. Mens hvis jeg spiller online, da går det på leaderboardsa. Så det er derfor egentlig jeg spiller online. Men hvis noen deler så spiller sommer hos meg, så... så bare add meg på PlayStation. Jeg spiller PlayStation, bare... jeg har ikke Xbox. Og jeg gidder ikke å spille her på PC. Skal jeg spille noe shooter game på PC, spiller jeg heller Battlefield. For jeg føler at det er litt mer PC-spill. Og COD er litt mer konsolspill. Ja. Og nope. Yes. Fortsett. Ok, jeg kan knife denne runden her også. Nice. Altså noe du burde huske når du, hvis du har tenkt å knife folk.
er at du burde ha en pistol. Fordi at hvis du begynner å knife med en gunner, så tar det 7 gang 10 før knifen kommer tilbake sånn. Men hvis du bruker pistol, så knifer du mye fortere. Die, you undead flesh addict! Og ja. For eksempel, hadde den zoomen jeg hittet meg der, den ene gangen der, så hadde hittet meg en gang til, så hadde jeg vært død. Med Juggernaut, så tror jeg så tar jeg veldig mange flere hits før jeg dæver da. Så det er veldig mye mer chill å bare gå rundt og knife. Det er veldig mye fire sale her. Jeg er ikke helt sikker om Reagan tels som en sånn der... tels som noe... pistol, men jeg tror ikke den egentlig. Det er så jævlig som du skal ta over hver vampyr nå. Vær så god. Jeg går og kjøper mjulk, ikke? Hva mjulk ikke gjør er at du får 3 gunner da. Som er veldig nice. Åh, boksen er jo her faktisk. Ikke, åh, jeg har ikke penger nok. Lol. Ok, RPK. Så den her. Og så skal jeg kjøpe den der på veggen. Et annet tip når du spiller zombies er at du får alltid ha en gunner som er på veggen. Fordi at når det kommer høyere runder, og du begynner å gå tom for skudd på de her svære gunner og sånn, så burde du alltid kunne løpe til et sted hvor du bare kan få mye... nei, nå har du 2 hit. Ja, det suger. Fordi at hvis du likevel ikke er de beste gunnerne, så kan du alltid oppgradere dem. Og så ta og... Så ta og kjøpe ammo, fordi at... Det er veldig mye bedre å ha en på gunner, enn å... Veldig mye... Oi, faen! Fy faen! Om jeg dør nå. Fy faen, jeg holdt på å dæve. Det hadde vært litt tragisk. Og så du burde også ha en sånn der... Oi. Kanskje jeg skulle nøye på deg. Hva var det jeg skulle si? Ja, det er bra at jeg har en sånn light gun, ikke bare sånn feite gunner som dette her. Fordi da vil du løpe veldig mye saktere. Som ikke er det veldig bra når du spiller zombies. Fordi liksom, da tar zombiene deg igjen. Og ja, det var stor sjanse å dabbe. Og med pistolet så kan du også løpe lengre da. Og raskere. Så, yes, der kom det kaboom. Nuke. Jeg tenkte bare jeg skulle kjøpe claymores, for sikkert skyld. Et tips er å legge... Du legger liksom bare claymores nå i her. Så... Oi! Åh, faen! Du kutter... Nei, faen! Nei, suga! Åh! Fikk! Åh, fyren her, save meg. Save meg! Åh, faen! Ja, du burde legge claymoren dine der. Åh, hjelp meg! Åh, faen. Du kommer ikke til å hjelpe meg. Jeg kommer til å dø. Herregud. Herregud. Jeg kommer til å dø. Hjelp meg! Åh, nei! Åh, nei! Det er ikke mulig! Jeg kommer til å dø. Åh, jævlig nice! Tusen takk! Skal folk bak deg, forresten. Ja. Ok, da kan vi kanskje begynne å spille litt seriøst med å bruke den gunneren her, liksom. Skyte folk. Nå er jeg ikke... Nå burde jeg kanskje på... Ja, jeg har fortsatt bowen her, sånn. Nice. Har de vært der oppe allerede? Åh, motherfucker. Jeg liker ikke det her. Ikke når jeg ikke har... Ikke, hvertfall ikke når jeg har... Når jeg ikke har det her... Jeg kommer til å dæve. Å nei. Han har sikkert Juggernog nå. Jeg har ikke Juggernog. Jeg tenker også å vente litt her, for jeg oppgraderer gunnerne mine, sånn der... Så gjør dem superbra. Bare fordi at det er ikke noen vits egentlig at... ha det så tidlig, for hvis du dreper folk kjempefort, så får du også mye mindre penger. Oi, fuck.
Ah! Pikk! Hva er det med fyren her da? Han springer til noe. Banjo. Hjelp meg først. Hjelp meg først. Hjelp meg først. Nice, nice. Han forstår hvem han skal redde, mann. Jeg liker denne folk. Ok, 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 jeg bare reloader. Reload. Legger to claimers, for ingen... Lå jeg det, så lukket ut to claimers. Åh, fikk jeg tre? Lol. Nå, sorry. Jeg vet ikke om det... Jeg vet ikke om jeg hører spille Jesus, men det er fordi jeg egentlig er veldig forkjølet. Det suger liksom, det er sommer og alt er fint, og det er forkjølet. Det er litt sånn der buhu. Buhu moment. Jeg begynner å traine. Dro de i den greia, seriøs? Seriøs? Morrapuller, altså. Trainer den fyren etter meg. Hvem ville vært så jævlig dum? Åh! Så dere dette der? Fy faen. Nei, man må prøve å mora på løy. Ah! Bitch! Åh, fy faen! Kommer du til å dø her? Nei, bad job! Løp! Trenger en bedre gunner, ass. Nei, crawler! Bad job! Åh, så nice! Nei, hva var det for noe? Altså, det var sikkert en Reagan. Så bare så jeg den ikke. Ah, løp! Ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø! Åh, nice. Da ble det litt faktisk. Jeg tror ikke man kan dø av de der bombene. Nyr. Når du får noe litt over. Men jeg vet ikke. Ok, dragger noe igjen. Nice. Ok, jeg er tilbake på føttene. Litt redd der at jeg kommer til å bare fucke opp hele gameplayet. Men ser som jeg spiller med noen ganske nice folk. Som jeg er litt glad for. Som betyr at jeg ikke er helt fucked. Hva for en bass? Han er ene som har dårlig livet. Så det er nice. Jeg liker ikke dårlige folk. Fordi det er dårlige. Vi nå, det er min. Hvis dere har lyst til å spille med meg, så vil jeg helst... hvis dere har lyst til å spille med meg, at dere ikke er verdens største noobs, da. Sånn at dere klarer å... dere har liksom spilt COD før. Ikke vært sånn der... du har COD også. Så bare spille. Du må kunne spille, liksom. Du forstår hva jeg mener. Ja. Jeg forstår sikkert ikke hva jeg mener. Oi. Kanskje ikke jeg redde han med en gang. Ikke vel... Han har sikkert redd han. Nei! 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 Hodet var nærme igjen, altså. Andre fyren lever fortsatt, ikke sant? Nice. Hva er det som er dyne? Spring. Ah! Han dabba.
Ah, du suger sjukt fra den, da. Ditt valg ender sånn, da. Åh, nesten droppa! Det er tusen her, du liksom har lyst til å ha en ekstra gunner. En, liksom en tredje gunner. Future boy, you have enough to kill pack a punch, use the teleporter. Dere på alle sammen. Nå er så fyren der, er så oppe med den raygen her. Ok, jeg har masse penger nå. Hva har jeg lyst til å gjøre? Ta denne greia her. Få mer penger. Ok, ikke drep den. Nei, ikke drep den! Åh, faen! Nå starter en ny runde kjapt, men jeg har lyst på speed her borte. Det er speed, er det ikke? Speed cola! Så jeg... Men jeg får ikke noe skudd da, så kanskje jeg skal kjøpe mule kick, men det kaster 3000 da, ikke råd. Ah, pikk. 4000! Nei, sug da! Jeg bare bytter den, vet jeg. Så blir den her. Løp tilbake! Tilbake! Løp! Jeg håper bare på at det skal komme noe... Nå får jeg sykt mange poeng, bare for at jeg skyter så mange skudd i dem. Jeg synes jeg skyter 100 skudd inni 100 zombier. Det var 1000 poeng. Kjempe mye poeng. Vi gusser det, da. Ikke følg etter meg. Ok, jeg tar trainer her. Jeg trainer her, kukksu. Manshot. Yes, nice. Det er ikke noe bra, var det? Nei, bare stille alle her. Faen, så oppe den fyren her skal være. Åh, så nice. Det er så deilig, ja, når du kan ta... Bare stund, og så har du... Og så et annet tips er å ikke sikte inn. Fordi hvis du sikter inn, så tar du ut en god del av skjermen din sånn der, på sidene, så du ikke har så god oversikt. Så du ser ikke helt hvor zombiene er. Hvis du liksom... Hvorfor når du rave trainer da? Så burde du ikke sikte, fordi da... Og så samtidig så går det mye saktere. Hva er denne her? Yes! Nice. Det var ikke det jeg ville. Totally. Han fyren må redde meg, ass. Redd meg. Er det nok til juggernog som bare tar redd meg fort? Det var en feg troll her, da. Så jævla stygg. Drepe han. Drepe deg. Jeg skal drepe deg. Han har ikke bein engang. Åh, drepte han! Bro. Hjelp meg! Hjelp! Hjelp meg. Jeg trenger hjelp. Jeg er fukt. Jeg er fukt. Det suger når du ikke er den dårligste. Når du ikke er den beste. Da kan ikke du showe off. Hadde jeg ikke bare dabba i starten når jeg kunne gå inn i hjørnet midt i gamet. Bare dabba. Sorry. Faen, så var det OP den grunnen. Ok, men mye banning i denne episoden. Så jeg rater denne videoen her. M for mature. Det er så mye banning i den. Og han fyren over 10.000 points. Nice for han. Jeg må kjappe meg til boks med en gang, heller jeg må få tak i... Kjappe meg til å få tak i jug, og så til boksen. Du får ta en teleporter! Jug. Det er bare det, hvis jeg blir trappet, så er jeg liksom ingen Reagan og bare save meg. Så den fyren der er. Ah, så er det dogs. Off fucking course.
Bare gi meg Reagan da. Bror. Bror, bare gi meg Reagan da. Ja, nesten like bra. Thank you, Lord, for giving me this awesome gunner. Dyp. Det som er litt dårligere recoil, eller har litt sånn der skyter opp i lufta. Men noe som er bra med den gunneren her, er at den har så jævlig mye skudd. Julen her er så dårlig med en gang du har Juggernog. Han pant hjemme og klarer ikke å spille spillet hans. Det er vanskelig når du ikke har Jugg. Som jeg har. Kjøper jeg en tipsen her. Fiskehender. Det er så uvant for meg å ha. Ja, det var den siste. Får sjekke om jeg finner for noe bra her. Ja, ganske nice. Han fyren løper så klart rett til boksen. For han er så sjukt tulling. Eller, han er kanskje veldig smart. Men liksom, han kommer til å dabbe uansett. Ja, det er jo litt smart å gjøre hvis du svømmer. Det har gjort det samme. Du kan liksom få Reagan eller Thundergun, og så bare fått ikke noe penger til å få... ...få penger til... ...Jug senere. Men jeg tror ikke du kommer til å få noe penger uansett, hvis du bare går rundt i sol. Ok, nice. Hvor mye var det kostet for speed da? Jeg tror det er det første jeg kommer til å kjøpe. Vente litt rand med mulkick. Bare fordi jeg dabber jo en sånn bare med en gang med det uansett. Hvis denne videoen her får en nice rating og sånn, så tror jeg jeg kommer til å lage en til. En singleplayer, mulig. Eller kanskje en med fans da, hvis det er mange som vil spille. Jeg tror ikke det er så veldig mange fans her som er COD-fans eller noe. Åh, om jeg hadde blitt trappet der, altså. Fy. Ok, han der... Han bestier av fyren er så bra. Han er så nice. Og så tar han og saver alle sammen, da. Jeg håper han ikke dabber av å save den fyren. Det er veldig sugt, det. Faen, åh! Det er derfor når du trener at du burde ikke stå stille veldig lenge. Plutselig står liksom sånn der. Og du ser foran deg hele tiden, løper litt rann. Eller ikke løper veldig mye, for da kommer de gjennom sprekkene. Noen sprekkene i midten liksom, og det vil du ikke. Du vil at du skal følge deg hele veien. Åh, hvorfor stikker han da? Ja, han skal sikkert kjøpe. Å nei, han står bare bak det. Står de bare der plutselig? Så stopper de opp.
andre fyren bare livet han suger på alle. Så han gikk rett med, han hadde vært der oppe et stykke, og så bare drar han rett i boksen. I stedet for å kjøpe jug. Det var slik at han trodde han var kjempegod. Han er heldig at han spiller med pros som meg. Og forresten, nei, kanskje jeg ikke skal snakke om det. Det er sikkert unødvendig! Jeg prøver ikke å skrike noen ting, fordi jeg har ikke lyst til å liksom bli stemplet som en eller annen PewDiePie-fyr. Jeg skriker til alt sammen. Ikke sånn dårlig til PewDiePie, jeg synes fyren er dritkul. Men liksom, han skriker veldig mye. Av og til kanskje litt overdriving og stuff. Jeg skal ikke si noe mer. Kjøper meg lyst på speed. Med speed så mener jeg så klart ikke ecstasy. Men jeg mener speed cola. Og for dere som ikke vet hva ecstasy er, jeg har ikke tenkt å fortelle dere heller. Men det er noe du kan få på Pokémon. Du kan få speed på Pokémon. Det er sånn partydop. Just saying. Jeg bare går litt sånn her. Gå etter siden her. Så løper jeg til andre siden her. Åh, jeg lurte deg. Fy som jeg lurte som det. Nei, hva faen gjør han fyren her? Hva er motherfucker? I will run this way. Nei, ikke bister her da. Det er en god fyr. Nei! Nei! Hva faen? There are not enough players to continue the game. Han livet, han er den beste fyren, mener han deva. Ja, det er en dårlig, dårlig taper, ass. Yes! Men siden han livet, da betyr det at jeg var bedre enn, og jeg var bedre enn han andre fyren. Det betyr at jeg egentlig vant. Så da var jeg best på gameplay der. Så ja. Det var Larsen, Cold Zombies. Episode 16 eller noe, eller episode 16, level 16 eller noe. Det var en ganske nice runde, vil jeg si. Jeg håper dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, så er det bare å si at dere gjorde det, fordi at jeg liker feedback og stuff. Yes, er det noen andre som har lyst til å kanskje spille eller noen sånne greier, så jeg vil spørre om det også. Larsen, over og ut.